Takk, president. Behovet for omfattende IKT-oppgraderinger i politiet er grundig dokumentert og belyst. Men i regjeringens forslag til statsbudsjett for 2011 ble det på tross av dette ikke konkretisert hvor mye penger som skulle brukes til denne oppgraderingen i år, eller i de påfølgende år. I ettertid har det kommet fram at 250 millioner kroner skal brukes til formålet, og at disse midlene skal hentes fra ulike prosjekter i sektoren. Da Stortinget behandlet statsbudsjettet for 2010, var det ikke kjent med at det skulle holdes utenfor en stor sum fra politidistriktenes driftsbudsjetter til sentral finansiering av IKT-investeringene. Senere ble det kjent at 180 millioner kroner var holdt tilbake. Konsekvensen av dette kjenner vi dessverre alt for godt, nemlig at man ikke har fylt opp ledige stillinger i politiet. Man har måttet unnlate å investere i utstyr, og ikke minst ser vi at nyutdannede politistudenter ikke får jobb. Under høringen i Kontroll- og konstitusjonskomiteen om Riksrevisjonens undersøkelse av politiets innsats mot organisert kriminalitet, Dokument 8:10 2009-2010, ga politidirektøren klart uttrykk for at hun siden 2006 har formidlet til politisk ledelse at behovet for IKT-oppgraderinger er akutt. I media har det versert ulike anslag for den totale kostnaden for oppgraderingene, fra 1 til 2,2 milliarder kroner. Basert på tidligere erfaring med omfattende IKT-prosjekter i regi av det offentlige, legger Høyre til grunn at disse beløpene vil kunne være for lave. Dette er situasjonsbeskrivelser som danner bakgrunnen for Høyres representantforslag. Og det er veldig mange politiske dimensjoner i dette. For det første så bekymrer det Høyre at informasjon og beslutningsgrunnlag knyttet til vår budsjettbehandling av justisområdet ikke oppfattes som fullstendig. Store beløp kommer fram i ettertid med derpå følgende konsekvenser for driften i sektoren, spesielt for politiet i denne sammenheng. Videre bekymrer det Høyre at den type bevegelser, for å si det på den måten, av store tallbeløp i etterkant av budsjettframleggelsen, kan skape inntrykk av at Justisdepartementet ledes etter ad hoc-metoden. Og det kan stilles store spørsmålstegn ved det grunnlaget Stortinget har i forhold til å fatte våre vedtak og få den nødvendige oversikt i forhold til de vedtak vi fatter. Når som sagt så store beløp flyttes og kommer fram til overflaten etter at budsjettet så å si er behandlet. Og vi er også opptatt i Høyre om hvilke konsekvenser disse store beløpene og omrokeringen av de har for politiets mulighet til å løse sitt viktige samfunnsoppdrag. Rapportene fra politiet er dessverre bekymringsfulle i så måte. Videre framgår det også av forslaget at Høyre legger stor vekt på vårt felles ansvar om å sørge for at de som har tatt en 3-årig politiutdannelse, får jobb. Det er høyt kvalifiserte unge mennesker som har en brennende motivasjon om å gjøre noe med samfunnsutviklingen, president. Og da har vi et felles ansvar for å legge til rette for at de får jobb. Siste undersøkelsen fra Høyres side, det er for noen uker siden, da sto det fortsatt 60 av fjorårets nyuteksaminerte kull uten jobb. Det er over 10% av det totale kullet. Som det framgår av dette innlegget, så stiller Høyre kritiske spørsmål, og etter vår mening med god grunn. Samtidig, president, vil jeg understreke at dette fra vår side faktisk er ment som et forsøk på å vise at vi ønsker å finne fram til felles gode og konstruktive løsninger for å løse det som selvfølgelig er en stor utfordring. Derfor så synes vi det ærlig talt også er skuffende at den ikke
at forslaget ikke underlegges en grundigere behandling fra regjeringsfraksjonens side, men vedlegges protokollen.